Du skulle tro at monstre ikke kan bli sure. I alle fall ikke så sure som vesle Otto var denne torsdagsmorgenen. Han var nemlig surere enn pappas svette sokker fra i fjor. Han var surere enn en barbert tiger. Vanligvis er monstre svært fornøyde skapninger. De gleder seg til hver time i døgnet. Monstrene ser ekle muligheter i alt. Akkurat denne dagen kan de risikere å treffe den dumme onkelen sin i bakhodet med et råttent klyseegg. Eller de kan få 15 fotgjengere til å skli på bare ett bananskall. Eller kanskje de finner noe skikkelig guffent å ta med hjem til familien. Men ikke Otto Monster. Og i hvert fall ikke i dag. Pappa derimot hadde vært blid som et kilo meierismør da han gikk til jobben i morges. Så blid som bare en dustepappa kan være. Storesøsknene Jørgen og Anne var lykkeligere enn noensinne, mens mamma nesten hvert minutt nevnte hvor mye hun gledet seg. Selv den helt ferske lillesøsteren hans, Millie, sa at hun så fram til det som skulle skje om bare et par timer. «Ja, dette har vi virkelig fortjent», hadde pappa sagt før han gikk. «Å, vi har ventet lenge på dette», la mamma til. Otto på sin side begynte å tro at han garantert hadde hatt det bedre på skolen. Og det sier ikke så lite. Otto er jo som andre monsterbarn. Skolen er ikke akkurat favorittstedet. Vanligvis ville han heller foretrukket å bli stekt langsomt i en pizzaovn med gammelost, framfor å være der. I årene før hadde han alltid gledet seg. Da var det han som bablet om hvor morsomt, grusomt, ekkelt, feiende, fryktelig, flott og ganske så forferdelig fint de skulle få det. Men ikke denne gangen. I stedet for å dra til et morsomt sted denne ferien, hadde planene blitt noe helt annet. De skulle til et sted Otto bare tenkte på som kjedsomhetsmånen. Kapittel 2 Kjedsomhetslandet. Familien Møkk skulle på en såkalt luretur. Det er navnet på en ferie man ikke har rett til eller krav på. Da sier man for eksempel til sjefen sin at man er blitt veldig dårlig om å være hjemme uten å forstyrres, eller kanskje at noen i familien har blitt syk og trenger besøk. Det finnes til og med egne reisebyråer som planlegger lureturer for unnasluntrere som har penger nok. I og med at pappa Møkk drev sin egen dyrebutikk med kjæledyr for monstre, kunne han ikke sluntre unna en slavedriver av en sjef slik som andre. Men selv for dem som er sin egen sjef, finnes det muligheter. Du kan jo bare stikke av fra alt ansvar. Og helst på verst mulig tidspunkt, slik at de andre sitter igjen med alle problemene. Og for pappa Møkk fantes det noen monstre han ville overlate problemene til. Han hadde nemlig tre ansatte som ventet på at han skulle starte salgskampanjen for høsten. Pluss å betale dem lønn. På toppen av det hele hadde sekretæren hans, Juanita, avtalt møter med de aller viktigste kundene hans. Alt dette aktet pappa Møkk nå å stikke av fra. Denne torsdagsmorgenen hadde han spasert til jobben som han pleide. Like etter at han hadde låst opp døra til butikken, kom Magda, Olga og Juanita. De hilste alle blidt på sjefen sin. «Så fint at du ikke stikker av på lureturer slik som alle andre, sjef», hadde Magda sagt til pappa Møkk. «Du kan stole på meg», svarte han. «Du er den beste sjefen man kan ha», sa Olga. «Jeg er selveste sjefssjefen», gliste pappa Møkk og kikket på klokken. «Men nå må jeg bare bort på parkeringsplassen og snakke med en mann om en struts.» En av grunnene til at pappa Møkk ansatte Magda, Olga og Juanita var at de hadde så dårlig hukommelse. De hadde glemt at han hadde stukket av opptil flere ganger i de to årene de hadde jobbet for ham. De tre ansatte vinket fornøyd til ham og ble straks opptatt med å ekspedere en hel monsterfamilie som ville kjøpe seg noen gulgrønne stikkende fresedrager til å friske opp familielivet med.